tilskudd i annen. Og nå skal jeg skyte på blink med duplikatormaskinen min. Romeo og en duplikatormaskin? Jeg bruker superkamuflasjen min og sniker meg bort og tar den. Så kaster du den til meg, og jeg gir den til kattekutt og... Å, jeg har en bedre idé. Jeg tar den med en gang. Superkattefart! Hva? Å-å! Kattekutt! Har du det gøy der oppe, pusekatt? Sett dem ned, robot! Supergekkomusler! Det der kommer du ikke langt med. Prøv denne! Vi gjør det sammen denne gangen. Jeg flyr gekko ditt først, og så... Vent! Hva med et superkattefart? Supergekko-kamuflasje! Wow! Gi meg den! Vent, hva driver du med? Kutt ut! Supergekko-musler! Nei! Dere skal få svi for dette, Pyshelter! Nå låser vi den maskinen inne i hovedkvarteret. Pyshelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen, det gikk bra! Å bli kvitt en duplikatormaskin er ikke så lett. Eller hva, min robotvenn? Pyshelten redda dagen! Igjen. Men det var nære på, da. En av oss ville kjøre sitt eget løp. Beklager. Jeg ville bare at vi skulle vinne. Og det gjorde vi jo. Men hva skal vi gjøre nå? Basketball? Volleyball? Nei, vent! Vi spiller fotball! Se så mange baller! Romeo har visst duplisert igjen, ser det ut til. Men hvordan? Maskinen er i hovedkvarteret. Vi må sjekke det. Pyshelter, vi har en plan! Ut i gata for å redde dagen! Det er natt i byen, og en gruppe modige helter er klare til å møte skumle skurker og hindre dem i å ødelegge din dag. Amanda blir til. Et lite! Ja! Jens blir til. Gekko! Ja! Oscar blir til. Kattegutt! Den er i hovedkvarteret. Det er derfor dere aldri blir like geniale som meg. Så snart jeg hadde oppfunnet duplikatormaskinen, brukte jeg den til å lage en ekstra kopi. Og her er den. Duplisere duplikatormaskiner? Duplisere roboter? Gispende gekkoer, vi må få tak i den maskinen. Jeg har en idé. Jeg flyr bort og tar den fra Romeo og gir den til deg, kattegutt. Og du gir den til Gekko, og jeg røsker ut den lyse tingen og slår den av. Vent på supergekko-musklene mine! Kattejammeren! Den er så høy at den smadrer elektronikk. Vent! Tid for enda en robot! Så nå er det fire! Kattejammer! At det hjelper robothæren min med å vokse. Robothær? Nemlig! Endelig vil alle i hele verden gjøre som jeg sier. Hva om vi nekter? Da vil robotene mine plukke dere opp og holde dere i lufta til dere gjør det. Hvis robotene gjør det, så vil alle gjøre som Romeo sier. Ok, tilbake til planen. Skyt hårballer! Greit, så får bare vi to gjøre det. Men hvor har det blitt av duplikatormaskinen? Superugløyne! Der! Nei! Gi meg den, ditt flaksende fjols! Hårvoll-knappen har skilt seg. Den slutter ikke å skyte. Det gikk bra. Ingenting skjedde.
skjedde. Nei, jeg har det også fint. Det er mine værhår! Kattegutt, du har blitt duplisert! Jeg vet det. Jeg også. Men hvorfor låter han og ser annerledes ut? Kanskje maskinen virker annerledes på oss på grunn av kreftene våre? Robotene, se! Ta den maskinen nå, roboter! Den er til å duplisere dere med, ikke pusheltene! Kast maskinen til meg, kattegutt! Jeg røsker ut den lysende tingen! Jeg kan ikke. Det er for mange roboter. Men kanskje hvis det var noen ekstra pusheltene også? Ja! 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 Kravlende krypdyr! Nå er det fire! Kom igjen, kattegutter! Jeg har en plan, og dere er en del av den, før vi skal rulle disse robotene! Wee-hee! Ja! Ha det, roboter! Vent litt nå! Det ser ut som om kopiene dine har sine egne planer. Få dem til å rulle vekk! Jeg har en bedre idé. Jeg snurrer denne til en følelse av kjempesvimmel. Jeg triller denne rundt i byen til den ikke vet hvor den er. Jeg bare løper på min så lenge jeg kan. Dette er fantastisk trening. Ha det! Wow! Se opp! Au! Aha! Roboter, hold pushplagånden i lufta! Vi må få tilbake den maskinen. Kan vi ikke bare følge vår plan nå? Bare gi meg ett forsøk til. Jeg har enda en idé. Og med alle de katteguttene kan det ikke gå galt. Vi bruker disse stokkene til å gjære Romeo inne. Men hvordan får vi tilbake maskinen? Hæ? Jeg forklarer senere. Skynd dere! Kattegutt-kopi, herre. Dette er en katastrofe! Du skulle ha hørt på oss! Vi er et team, ikke sant? Ja, unnskyld. Det glemte jeg. Og det gjorde kopiene mine også. Unnskyld! Det er på tide å være en helt! Superkattegutt! Hæ? Hvis vi befrir kopiene mine, er vi mange nok til å slå robotene. Noen ideer om hvordan, team? Jeg har en god idé! Pysjeltene er borte ved de trærne bak deg. Slipp katteguttene og ta dem. Stopp, blikkbokser! Jeg er nesten ute! Det er en felle! Ok, kattegutter. Da bruker vi dere som filser. Hallo! Au, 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 au! Ja! Ja! Der kommer resten. Finn plassene deres. Kom igjen, roboter! Hva pønsker dere på nå? Roboter hater vann. Og så den siste. Superkatte fart! Ta den katten, robot!
gekkomusklene gjøre resten. Men hvis jeg røsker ut den lysende tingen, så forsvinner dere. Vi forsvinner ikke. Vi blir bare én samlet kattegutt igjen. Det kaller jeg team. Gjør det, Gekko! Super gekkomuskler! Ja! Ja! Bare vent, pysjblagonner! Dere blir kvitt robotæren min, men dere blir aldri kvitt meg! Vi låser denne tingen inne sammen med andre. Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Alt er tilbake til normalen. Og du har også blitt deg selv igjen, Oskar. Absolutt. Nå, hva skal vi finne på i dag? Hva med basketball? Fotball! Jeg elsker fotball. Vi spiller det. Kanskje dere kan bestemme det i stedet.